Da er vi her igjen, jeg og du. Ja, du er sikker. Og vi skal spille F-Zero. Førsten. Yes, ikke F-Zero X vil merke. F-Zero på Super Nintendo Entertainment System. Mother bitches. Vi har Captain Falcon her da. Men jeg liker han her da. Rosa nøttbøtt. Du skal være jenta, du. Ja, ass. Ah, det her, ass. Skal vi bare ta Night League, eller? Ja, det tror jeg. Det går bra. Beginner, standard eller ekspert? Jeg tar det på standard, ja. Standard, det er tøffing nå. Tøff nå. Ja. Game Youth City. Ja, her er den original. Her okay. Kommer den fra. Jeg lurer på hva som er gass. Nei, det er det. Ikke Oi. Den der. Ok, det var... Det var den, ja. Ok. Wow. Damn graphics. Ja, nei, jeg hadde jo F-Zero X på... P64, ja. På 64, ja. Det var det som var sykt, ja. Og det er sykt awesome. Men det var sykt fett, for vi prøvde det her litt tidligere. Ja. Ja, bare, wow. Det er jo... Hvor er det musikken? Ja, ah, det er awesome. 8-bit, ass. Og det er musikken, og det er liksom... Jeg synes banen er ganske kul, da. Jeg synes det er kjempebra. De har skjønt veldig mye fra starten av. Så. Ja, herregud, altså, hva er det noe forventet av et racing-spill, liksom? Ok, hva som var gass? Der var boost, der var noen boost-greier, ja. Ja, han spørte boosten av der S-en under bildet ditt. Under bilen der den står over 2. Ja, stemmer. Oi, shit. Ah! Oi, det er sant. Oi. Captain Falcon, vet du. Jeg kommer og truer seg her. Kjem og truer seg, faen, kiss! Så vet jeg, her har du, ja, du kan svinge med right og left. Åja, paddelse. Du kan få litt sånn drift action going on. Altså, det er jo like med sånne gammeldagse spill som det er. Det er rett inn, du så, og slo på spillet, da stod det F-Zero, vær så god, kos det. Mm. Og det er sånn det skal være, mener jeg. Få litt power, da. Oh, du leder. Oh, yeah. Nei, rank 2. Nei, jo, hva? Ja, det har jeg tjent det. Og det er så mange som får å kjøre! Wow! Nei, du ligger fortsatt på rank 2 til å kjøre på bunn her. Hva? Ja, det er så fint. Først er jeg to skal ta en runde. Det er en kiss fra meg her. Ja, det er to kiss her, ser du. Ja, det er nok bare at dere når at det er med en runde, tenker jeg. Oh my god! To laps late, okay. That's okay. Det skal gå bra, ikke? Hvem som ligger foran meg? Jeg vet ikke. Han ligger sikkert langt foran. Der, tenker jeg, Arne. Der er han. First. Ja. Oh, shit. Oh, oh shit. Nei, nei. Oh, shit. Hopp. Du leder. Keep. Også. Okay, okay. Ja. Nei. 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 Nei, nei. Du leder. Du leder. Du leder. Nei. Oh my god, så intens. Nei! Hold da, boost da. Det er more her nå, vet du. Å, da er det en runde. Da må du ta, du tar deg her. Ok, hva? Men du må ikke fucke opp. Du har ikke mer boost. De kommer så rimelig fort. Pass deg ned som helst snart. Men ja, musikken er så sykt nydelig. Ja, jeg tenker på at, tenk på altså, greien også har for så vidt vokst opp med det her. Ja, det, altså, jeg er litt for ung på en måte. Mm. Men jeg tenker sånn, for det er den første gangen du kom der, og du hører den her musikken der, og så... Ja, det er veldig sånn polyfonisk, og det er 8-bit-limiten, da, men... Yeah! Første plass! Represent us! Nice, Jørn! Nice, Jillo! Men ja, de har liksom det de trenger, og de får til harmonien de trenger musikken, og det... Det er fantastisk. Det var nydelig, ass. Ja. Big Blue, vet du? Begge banene der er jo rett over i F-Zero X. Ja, ass. Jeg har ikke prøvd om nyere, da. Det har kommet noen nyere, og vet jeg, men... Ja, det har jeg ikke heller, men... Nei, det var musikken, ass. Musikken bare... Treff, så sykt. Det er så asom. Oi. Du kan ikke kjøre for deg, da. Åh, det er fantastisk. Ja, men hvordan er det liksom å spille? Handler det bra, liksom? Jeg synes mekaniks er grei nok. Jeg må bare vende meg på litt, kjenner jeg, men de er bra, liksom.
Så har de liksom litt sånn forskjellige elementer. Det der var is liksom var... Ja, det er ganske godt gjort han fikk det. Men liksom 16 liter han og det, det er ikke den store greien altså. Det er ganske awesome. Jeg tror du kan spare boosten din under. Ja. For det er 4 laps igjen om du får en ny boost på hver runde. Og der bilen din er jo sånn, bil og bil, hovercraften din er jo sånn at han, du får mer fart jo fortere. Altså, du har ikke noe bra aks, men du har en høy toppfart. Mhm. Hva er det ment? Jo, gøy. Kong, ass. Smooth! Men hvilke andre typer av racing-spill var det på tida? Du hadde jo Mario Kart, hadde du? Ja, jeg tror det var bare Mario Kart, det her som jeg vet. Ja, det, jeg har vært borte med for Nintendo, da. Jeg husker ikke som het, hva faen var det het, Stunt Driving og sånt, men det var ikke så bra, liksom. Nei, ok. Nei, altså, men det... Igjen. Men jeg skjønner jo at det har vært en franchise. Når jeg ser Rokon, da, liksom, så er jeg jo, wow. Altså, folk har ikke så mye mer å stille opp med eller mot, liksom, det er jo... Ja, som var på andre konsoler, tror jeg. Var det kanskje... Som... Imot SNES-en? Nei, jeg vet ikke. Jeg hadde ikke. Nei. Altså, det eneste på med konsolen som var på, det var vel Dreamcast, vet du. Mm. Og nå Sega... Det var vel noe racing-spill på Sega, da, men... Og igjen, Sega hadde jo Sonic, da. Det var jo der som var maskotten deres, vet du. Vekten. Det her går smooth, da. Ja. Kan vi bare chill og... Ta litt liv, da, vet du. Chill og Netflixen chill eller noe, ikke sant, i cockpiten. Ja! Kjører bare sånn 400 kilometer i timen. Ah, ja, lett. Stress, det. Faen, ja, det er så mye G-kraft, og du har ikke klart heller bevisst den. Nei, det, jeg synes det er fantastisk. Mm. Fantastikk. Det føles bra. Ja. Det føles så bra. De har jo liksom fått designet litt sånne ting i bakgrunnen, så at du føler at du er på... Ja. En annen planet, eller det... Du ser liksom at det er liksom... Det er ikke... Det er, du ser at det er noe, bare det er liksom... Det føles litt sånn futuristisk, og det, det er kult. Ja, nå har du 3 boost, altså, nå har du... Det er jo tre jeg går ganske greit, ja, ganske greit. Ja, jeg tror ikke du klarer å fuck det der, altså, jeg vet aldri med det, da. Åh, det... Nei, det her er minner, ja. Ja, helt klart. Chill og bare... Kings of Zero, vet du. Åh! Her, hva var det de sa? Dyk litt der, en bus min! Nei! Hva skjer? Hva skjer? I svarte hul med meg! Hvordan klarte jeg å fuck opp det der? Jeg vet ikke! Litt på andre nå. Litt mer bus da. Faen. Hva skjedde da? Hva faen var det? Nei, du begynte å kjøre baklengs. Hva faen? Se deg! Se deg, Bjørn! Åh, jeg hadde jo den her så lett. Mhm. Faen, ass. Det er som var problemet. Vart for lett, ass. Ok, denne gangen her skal jeg ikke flykke opp, ass. No. Rett på fjerde. Nei, men det er fordi at de andre har bedre aks. Ja. Det er ikke noe væring. Ikke noe væring, ass. Men alle de... Skulle du si karakterene her vart med videre til F-Zero? Ja, det tror jeg, F-Zero. I hvert fall ikke at Fangman har vært bra sving. Ja, det er jo bare han som har blitt på en måte... Han som har gått ut av skipet og vart med i andre spill. Ja. Det tror jeg også. Jeg vet ikke om han har vært for F-Zero. Liksom. Jeg tenker på i Smash og sånne ting. Ja, ikke sant. Men jeg måtte lure på liksom, hvor Falcon Smash kom fra. Eller Falcon Punch. Ja, for det er ikke... Du spiller aldri som han i det spillet her. Nei, du kjører jo bare. Mm. Kjører jeg bare, sant? Sånn kiss. Så på F-Zero X, du kan ja, gjøre sånn her, og så... Ja, så kan du snekke dem, ja. Ja, det er ganske kult, da. Jeg liker at han har tatt den videre. Ja. Eller, videreutviklet den. Ja. Det var så herregud, de kunne... Det er jo en av stedet som er forskjellen, da, på det her og på... Ja. F-Zero X. Og det er at busene funker annerledes, da. Oh, boy. For det er jo sånn, du kan boost når du er litt liv, men da dør du, du bruker jo livet ditt, liksom. Ja, det er ganske kult, da, synes jeg. Ja. Da tar du en risk, liksom. Ja. Og igjen, der ble det jo enda mer viktig med å ha noen skills til å knocke ut folk som har litt liv. Det er helt fint. Så det er jo fint, da. Men de fikk det mye rett på første, ass. Ja. Så å si alt. Han må bare ha en sånn spelt kart og kjørt ordentlig, ass. Ja. Jeg kan ikke prate at du da mister konsentrasjon til hvert. Jeg burde kanskje ta litt tid.
Det er nå. Det er tre laps left. Det er tre fang igjen. Det er veldig sånn enkelt. Nå er vi på en måte i yrken. Ja, ja. Det er veldig sånn enkelt. Og det funker liksom. Det er ikke noe mye dikta. Faen, ass. Ja. Altså, husk på at det her... Det her er jo mange tider at folk tenker, wow, herregud, grafikken her er helt rå, jo. Ja, men det er sykt, men det er jo sant. Ja, det er vanlig. Faen! Dårlig, du. Jeg skal ikke si noe. Det her er nok noe du tar med. F-Series. Jeg tror det har vært, det er nok mye butt-clench moments i sånne spill som det her, også. Litt. Hva skal du tenke, liksom? Men ja, de har jo multiplayer, da, på F-Series, og jo, det er kanskje noe av det viktigste. Det er klart. Det er klart. Du kan spille her med venner. Jo, men altså, jeg tenker på sånn som for eksempel Super Nintendo, da, to kontroller, det er jo mye bra to-player-spill. Det er jo det. Men sånn som på 64, når du ordner en konsol med fire kontroller uttak godt, ja, det... da må du lage en del multiplayer-spill, ass. Ja. Single-player-spill på 64, ja, det er litt sånn døffet, føler jeg. Litt, da skyter du selv litt i leggen. Nei, men du har jo gode eksempel på det, Mario og Zelda. Jo, jo, men altså, det er sånn... Men det er noe helt annet igjen, ikke sant? Ja. Et bilspill som er egentlig, liksom, på 64. Nei, det... Men nå ligger du på tredje kiss, og du har tre boosts. Ja, jeg må... Vil du bruke en shit kiss? Kanskje ikke en krappsving, da, for det... Åh, fuck. Skal vi gjøre det samme igjen, da? Skal vi ikke kjøre baklengs? Ikke problem der, vet. Easy, easy. S-mode. Kan jeg bare få rett strekk her nå? Ok, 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 ok. Bruk bussen din nå. Flatt. Fy flate, ass. Der klarer du. Du faktisk kjører vanskelig å nå til noe. Det er flute, men når du gikk først og seile. Nei, da var det ikke det. Men da fortsetter vi oss i neste episode av The Gaming. Yeah! Yeah! Ok, snakkes! Ha det!